first aid kit. Her det vi trenger, tror jeg, for å komme oss gjennom. Da skal vi nemlig være føre var for en gang selv. Jeg håper det som med paraply, så hvis du har med deg paraply ut, så regner det ikke. Jeg tror det det som... Kanskje du heldig? Jeg tror det. Jeg tror ikke jeg kommer til å få noen av det. Vi skal bo på dette dekket her. Det ikke kødde. Her, ja. Her blir det dårlig med dusj. Dusj er det heller. Det blir fest her inne, da. Så hyggelig. Det så bra at vi ble naboer også. Å nei! Og her skal jeg håndes i veien, da. Vi sønner, at. Nå ble det ikke en kjelle overfart. Hvis du drikker sprit. Grønn pils. Gud, da. Hvis du skal få litt effekt av den spritvikningen, så bør du ta det liksom halvtime, en time før. Så at du da liksom piker akkurat når du går på scenen. Og så da, at du da ikke får den der bli litt for full etter hvert, for da går det galt. Det er jo skummel i Rødta, som alle må gjennom det vi er på nå. Det er jo litt rart å være over 30 og skulle reise bæsjeruta. De fleste er jo sikkert 19 og 22 når de reiser denne ruta, men... Samtidig er det ingen som ser mer pris på det enn oss over 30. Nei, det ikke det. Det fryktelig sant. Se på oss. Se på oss. Vi jo kjempeglade. Skal vi ta og vente hvor mye vei jeg? Det ikke et snev av hjerne da, i det bandet. Det bare hjerte og mage, da. Og det det som gjør det så fantastisk fett. Da. Ja, ja. Fordi det de beste øyeblikkene i livet er jo de øyeblikkene hvor det faktisk bare er hjerte og mage som råder. 86. Det må jeg gjøre. Åh, faen, ting. Det hørte du sikkert mokkinga i alt bråket. Nei, jeg regner med det, for jeg har vært et sted i banken. Vi ligger til land. Ja, så. Stå opp, da. Det synes jeg. Åh, for en dag. Jeg gleder meg til soundcheck igjen, da. Det synes jeg virker helt sånn fantastisk gøy. Ba-da-ba-ba-ba! Ba-da-ba-ba! You got mattresses this time. Yeah, and blankets. Okay, everything. Should put it up a little bit higher, maybe. I'll leave it to him. It's his drama. His drama. Hugo klager fælt over lydforholdene i dag, så vi får gjøre det beste ut av det. Det ikke akkurat, det ikke en PA for sin gang. Everybody who comes here is a friend. That's why the bands love to come back. One cook meal, coffee in the morning, and so you know that most of the bands are on the road for a while, and for me to give you, like, I've got my cats and my dogs running around, and yeah, just give them a little homey feeling, that's it. Her sovesalen. Her sovesalen. Her kan vi rulle oss over hverandre, fra en side til den andre. Det katte i rommet nå? Det katte i rommet. Er du allergisk? Ja, ja. Masse. Det det. Kjempe. Jeg husker det jo, du har jo prøvd å gni deg. Men det vel sånn det skal være, jo. Oi. Ja, ja, men. Nei, heller det her enn Grand Hotel i Trondheim. Enn i deg. We are the wrong, we are the wrong.
Performance of the guys, it's wonderful. The energy, the show, it drips off the ceiling, you know. It's yeah, it's great. I think it's really nice that they come over here to such a small club to play, because the level is very high, you know, and that is not what we see a lot here. More of this, yeah, it's good, very good. All the way from Scandinavia, yeah. We like good time, you know? We like to, we can't get out of here, so we invite everybody over. That's it. There's a lot of Norwegian bands coming? Yeah. Yeah, Norwegian, from Finland and Denmark. We've got bands from America coming, England. You think you're gonna do this for a long time then? Yeah, probably. It's in your blood, huh? That's it. Hun blir ikke gammel. Og hun lever hardere enn vi gjør. Det å stå og jobbe og drikke og røyke hasj hele tiden. Dra opp svære påser med amfetamin klokka 6 om morgenen og kjøre i seg som ikke er sånn helt heldig, kanskje. Kjør på, stå på. Jeg er stor, så var det dritt. Jeg tror jeg kan med hånda på hjertet si at jeg aldri har spilt bedre enn jeg gjorde i går. Aldri! Jeg har den... Ja, det er en snev av ungdommelighet i meg i går. Det var kjent, faen. Jeg var 75, kona mi hadde akkurat der var kreft. Var det ikke noe god jobb? Nei, jeg var veldig, veldig dårlig i går, og jeg skal skjerpe meg veldig, veldig, veldig mye i dag. Jeg tror jeg gjorde helt greit i går. Ja, du var helt super, Ås. Bakpå fin. Bartender spiller alltid best når han er litt sånn god og fjern. Strategien i dag er soleklar. Den heter kaffe og øl, heter den. Ikke noe annet enn kaffe og øl før konsert. Det er strategien i dag. Det er veldig... Generelt oppfører meg som om jeg er 25. Det er første mann til Mølla å legge seg i dag, ja. Det er bare to oppblåsbare madrasser. Så det er jo litt, skal jo blåses litt bra i de som er gode, liksom. Men, skal jo være her i to dager. Her kommer jo et lyspunkt igjen. Det er lys gjennom mørket, er det det er som egentlig. Are you like real barbarians that eat with your hands, or when you use this kind of thing? We're Norwegian, we're Viking. Oh, okay. Good people, hello! Are you ready? Why did we end up here? Fall! What's with that place to stare? For framing, I guess we are just out of luck. This is not about us. This is not about life. So how dare you try? Let's get to sleep on the ground. This is not about us.
I liked it. It was really good, but I was kind of shocked about the blood thing with the beer crate. Was it real of... yeah, it was real. Yeah, I thought it was I made a joint, this I don't see it. I thought it was fake. It was fake blood. But it wasn't, you know. But it was shocking for me. It gives me energy. And those people, they are sending energy. Det var digg. Helvete faen, det dritfett giggen, eller? Det var kickass, altså. Fy faen, jeg så fornøyd. Faen, jeg revet meg av noen skulle sagt. Er du fornøyd med giggen, eller? Ok, bare sånn passelig, eller? Ok. If you want to play tomorrow, ja. It's possible. Ah, But? It's in the afternoon. Ok, like early? 4 o'clock in the afternoon. That sounds like a very, very bad idea. Det var så jobbing. Det var jobbing, det. Ja, fy faen. Det var veldig, altså. Thanks. Thanks for letting us play one more night. Thanks. One more day, I should say. Goodbye. Helt jævlig. Jeg sov i sånn 10 minutter, og så har jeg snudd meg, og så sov vi og var sånn. Å, fy faen. Stå på og kjør på. Når man lengter sånn etter å våkne og stå opp, det kommer så jævlig hardt legge på, så er det bare digg. Jeg var så glad når klokka var 9, for da kunne jeg stå opp. Jeg tar stivkamp, krampesprøyt og en sånn skabbkur når vi kommer hjem, så er det greit. Ja. I dag er det mandag. Det dusjer jo lørdagsmorgen i den helgen. Men jeg har spilt 2 konserter etter det. Og lå og rullet meg på et nederlandsk punkegolv. Ja, faen, det er sant. Nå er det gjennompisset gulvet her. Det var en deilig tanke som jeg godt kunne sluppet nå. Nå finner jeg frem til det jeg gleder meg til å ta på meg etterpå. Nemlig disse rene kollene her. Det er noe av det flotteste jeg noensinne har sett. På... Nytt av ballene særlig, da. Men hvis du ønsker deg en dusj med fullt av glovarmt vann, og bra trøkk, så er du kommet riktig. Nei, ja. Fy faen, det var veldig dusj. Det var å putte litt mix i dag, men vi får det sikkert til, altså. Som du ser, så er det veldig mye på ut. Forløpig, og det er ingenting på inn, eller vi solgte et t-shirt til i går, der må jeg skrive. Are you ready? Welcome.
får jo samme reaksjon fra de folk vi spiller for her som ikke vet hvem han da. Altså selv om de mye færre, så sier de jo at det jo det drøyeste jeg har sett. Jeg har jo ikke det store seriøsitetsstempel over meg. Men hvor seriøst det her da? Det jo så seriøst som det overhovedet kan bli. Vi hadde jo ikke... Jeg hadde ikke dratt den hit, hvis det ikke var det. Så har vi kjørt Frankfurt, som vi nå. Og så begynner det å... Så blir det litt penger som går til Solingen. Det var nok så gjerne. For å dra fort. Til Dresden, Chemnitz. Og så skal vi dra ned hit, til Stuttgart. Så skal du gå en steg derfra til dit skal du nå. Ja. Der skal vi da, i Trondheim skal vi da bosette oss en hel uke, takk og pris.